Hei, jeg heter Adela Kudjo. Jeg skuespiller, danser og poet. Jeg oppvokst i Østfold, i Hobøl. Og etter en del år her sånn i Oslo, så spesielt Oslo-øst, så har dialekten min blitt typ sånn som dette her. Så, når jeg skriver meldinger til venner eller egne tekster, så skriver jeg ganske likt som jeg snakker. Men hvis jeg skal skrive en jobbsøknad eller sende inn en mail til et kontor eller noe sånt, så skriver jeg på bokmål, og da jeg nøye med grammatikken. Her, på det norske teatret, så bruker vi nynorsk. Å nei, helt ærlig, jeg hater ikke nynorsk. Jeg syns nynorsk høres egentlig veldig fint ut i forskjellige sammenhenger. Men det fremdeles noen ting ved den norske språksituasjonen som jeg ikke helt greier å forstå, eller som jeg syns rett og slett helt uforståelig. Hvis du skal lære deg et språk, for eksempel spansk, engelsk, fransk, til og med russisk, da møter du ett språk. Ett språk, ikke sant? Du møter én grammatikk og ett vokabulær. Vi her i Norge, vi en veldig liten kulturnasjon. Men allikevel så har vi bestemt oss for å forholde oss til hva da, to offisielle skriftspråk. Så all informasjon, den må gis ut to ganger. Alle skolebøker gis ut i to versjoner. Vi må til og med ta eksamen to ganger i morsmålet. Og for å gjøre forvirringen enda mer komplett, så har begge skriftspråkene, både bokmål og nynorsk, en rekke valgfrie former. I tillegg så jo ikke uttalen regulert, ikke sant? Så du kan velge forskjellige typer uttale. For ikke å snakke om at du kan bruke dialekt i alle sammenhenger. Her sånn, på det norske teatret, så bruker vi nynorsk. Hallo? Navnet mitt General Rav fucking Snakken. Og det fordi når jeg drep folk og drikk blod av dere for å få krefter, så gjør jeg det Rav fucking Snakken! Og det fordi dette teatret sånn. Det ble bygget for over 100 år siden for å vise fram stykker der hvor skuespillerne snakket det norske folkespråk, som Ivar Aasen hadde laget. Og det har jo da senere blitt døpt til ny norsk. Det norske teatret ble stiftet av tilflyttere fra hele landet for å fremme nynorsken. Den første forestillingen som ble satt opp, den het Jeppe på Bjerget. Og den ble spilt i dette bygget her sånn, Bullsalen, i 1913. Kom inn da. Det som skjedde her inne på premieren var helt ekstremt. Fordi ungdommene på gymnasiet i Oslo, de var forbanna for at de måtte lære nynorsk. Så de arrangerte en pipekonsert. Altså de kastet stinkbomber, de lagde et masse slagsmål her inne. Blodet fløyt. Og ute på gata så var det over 20 000 Oslo-borgere som demonstrerte mot at det beste av dansk-norsk diktning skulle fremføres på nynorsk. Og det ble sikkert brukt masse banneord den gangen. Og det får meg til å tenke på vår æresgjest. Ta vel imot språkprofessor og banneordbokforfatter, Rutt Vatvedt Fjell. Hei. Hei, hei. Hyggelig at du kunne komme. Hyggelig å få lov å komme. Velkommen, Rutt. Tusen takk. Så, du har forsket på dette her. Og du kan fortelle oss litt grann hvorfor vi ikke bare ett, men to skriftspråk her sånn i Norge. Og i tillegg da, at man får lov til å skrive akkurat som man vil på egen dialekt. Men før det, så er det noe jeg må spørre deg om, for du har skrevet verdens eneste banneordbok på norsk. Hvorfor har du gjort det? Ja, det er jo fordi at banning er noe vi alle gjør. Ja. Og det er et veldig mye brukt ordforråd, men det er ikke dokumentert i ordbøkene, fordi at det har jo vært tabu. Og dermed så var det utrolig mange uttrykk som man ikke visste forklaringen på, ikke vet hvorfor man sier. Og så tenker jeg at det er morsomt å vite hvorfor man sier det man sier, fordi det sier så mye om deg selv. Når du banner, så sier du egentlig så veldig tydelig til andre hvem du er. Og det tror jeg kan være en nyttig folkeopplysning, at folk kan finne ut av hva er det egentlig de sier, og hvordan reagerer allmennheten på det jeg sier. Ikke sant? Kult, kult, kult. Men da, på ungdomsskolen, så lærte jo vi om Ivar Aasen. Og
Han da samla jo inn dialekter for å lage en egen skriftspråk. Og så kom Knut Knudsen, og han fornorska dansken. For vi husker jo at Norge, vi hadde jo ikke vårt eget skriftspråk. Det var jo helt siden 1600-tallet, så var det jo dansk som var vårt språk. Og så helt plutselig har vi gått fra ikke noe skriftspråk til å ha to. Ja. Hva plutselig er kanskje en overdrivelse, for det kom jo litt etter hvert dette her. Okay, ja. Men den situasjonen som du beskriver, det var jo etter dansketida og 1814 og frigjøringa. Og ja. De sier jo det at et språk, det er en dialekt med en hær og en flåte. Og hvis vi skulle også være et eget land med både vår hær og vår flåte og vårt språk, for det er noe med å holde nasjonen sammen, så måtte vi finne ut av hva vi gjorde med språket. Og da hadde vi tre muligheter. Vi kunne fortsette med dansken, det var det ikke så mange som hadde lyst til. Vi kunne lage et helt nytt språk med røtter i det gamle norske språket som vi hadde fra sagatida, og på det liksom naturlige utviklingen av gammelnorsk. Eller vi kunne ta utgangspunkt i sånn folk snakka i 1814 og framover, og forsøke å fornorske det mer og mer, og få vekk det som var påvirkning fra dansk. Det var de tre mulighetene vi hadde. Og det å holde på med ren dansk, det var det ingen som ville, så den forsvant. Så da hadde vi to muligheter igjen. Og det er de to vi har strevd med da, fram til våre dager, egentlig. Hva skal vi gjøre? Hvordan skal det norske språket være? Så en av de sakene jeg gjerne vil ha svar på, er hvorfor er det så stor valgfrihet i hvordan vi får lov til å skrive nynorsk og bokmål? For hadde det ikke egentlig vært enklere da, hvis vi hadde litt strammere regler, eller? Saken var jo den at man ville ha et skriftspråk som lå så nær opp til folks talemål som mulig. Ja. Noe som jo er en hybrid oppgave, kan man si, i et land som Norge, som er så langt med så mange forskjellige dialekter, og finne noe felles der. Ja. Og dermed så måtte man tillate mange forskjellige former. Det var den ene grunnen. Den andre grunnen var jo det at målsettingen var hele tiden, etter at vi begynte å jobbe offisielt med språket, å nærme seg bokmål og nynorsk slik at det skulle vokse sammen til ett språk. Mm. Og det skulle man gjøre ved litt valgfrihet, som gjorde at det ble mer og mer likt. Og det jobba man veldig mye med oppover på begynnelsen av 1900 og fram til 1938-normalen, som var ganske viktig. Da hadde man en rettskrivingsreform som gjorde bokmål og nynorsk nesten helt likt. Men det var masse valgfrie former, for man skulle liksom lure folk til å bli enige om en og samme form. Det skulle vise av bruken at man valgte de felles formene. Men sannheten var jo den at folk valgte de formene som lå fjernest fra hverandre. Slik at de har blitt mer og mer forskjellige på mange måter. Ja, ikke sant? Sånn hvis vi tar det i veldig store trekk, den språkutviklinga, da. Så politikerne, de ville ha ett skriftspråk? Ja, som allerede på 1900-tallet? Ja, etter hvert i hvert fall så ville de jo det. Det har jo selvsagt vært delte meninger der også, men lovverket som vi har vedtatt, har gått i retning av et felles skriftspråk. Ja. For det er som sagt denne flåten og armeen som skal holde landet sammen. Så det er politisk en veldig viktig sak at vi har ett språk. Tenk på at det koster. Alle lærebøker skal trykkes opp i to målformer. Alt offisielt materiell skal trykkes opp i to målformer. Ja. Men drømmen om å få dem til å gå sammen i ett og samme mål, det har man ikke fått til. Og det er jo en forlatt tanke i offisiell språkpolitikk i dag. Så det har gått dårlig med det. Samnorsken, da. Samnorsken. Ja. Så det var ikke liksom bare på premieren på Jeppe at det var protester og bråk? Liksom det har vært protester og bråk og bokbål og det som verre er i vår tid. På 50-tallet så var det jo veldig, veldig stor uenighet. Ja. Og forskjellige reformer som skulle liksom løse det. 1981 var det en stor reform, ja. Og nå den siste i 2005. Ja. Og det som er litt spesielt for den norske målstriden, er jo nettopp det at man ser liksom på identitetsmarkeringen, akkurat som med banninga. Mm. Og ser man på det å markere sin identitet ved hvilken målform man bruker. Mm. Så ja. Det er ikke godt å vite hvor vi skal ende hen. Nei. Men at det har vært en kamp og en strid og et evig forsøk på både å finne løsninger. Så nordmenn er jo veldig, hva skal vi si, selvbevisste, da. Ja. De vil ikke gi seg. Nei. Ikke sant? De holder på sitt. Min måte å se det på, min måte å stave på, er den rette og beste måten. Og det mener de jo på begge sidene,
egentlig. Mye uenighet. Så norsk rett og slett ikke ferdig utviklet? Nei, det tror jeg ikke. Nei. Jeg håper og tror at vi skal finne bedre løsninger. At dere unge skal klare å finne fram til bedre løsninger enn det vi har klart. Skal vi gjøre det? Uten tvil. Du, tusen takk for at du ville komme og lære oss om skriftspråkene. Det en veldig spennende historie, uten tvil. Men det jeg tror absolutt alle sammen lurer på hvorfor må elevene lære sidemål? Kunne ikke de brukt tida si på å kanskje lære da fransk eller et annet språk? Mer matte? Det jo, ja, det kan du si. Det jo med bakgrunn i den språkpolitiske situasjonen vi har, den historien som vi har snakket om nå, at det ville jo si, hvis man bestemte at man skulle bare velge én målform, enten at du bare har bokmål eller bare har nynorsk, så ville man jo egentlig splitte landet da. For det klart at det du ikke lærer på skolen, og det du ikke har pålagt, det vil forsvinne mer eller mindre. Så da vil man jo øke den forskjellen mellom østnorsk og vestnorsk i stor grad, eller hva vi skal, bokmål og nynorsk, hva man skal si. Så det jo viktig at man, når vi har en sånn splittelse som vi tross alt har rent språkpolitisk, så må man nesten ha det pålegg at vi skal lære begge deler hvis vi skal se på oss selv som en nasjon. Og det vil vi nok gjøre. Jeg tror kanskje vi skal lage en egen film om sidemål. For der er det mye å ta. Det kan hende. Men så da tenker jeg at vi får snakkes igjen. Ja. Tusen takk skal du ha. Bare hyggelig.